morgen, som vi sier i Bergen. Håper du har sovet veldig godt. I dag så har jeg lyst til å snakke om valgfrihet i fødsel, og da tenker jeg spesielt på valgfrihet i forhold til fødestilling. På lørdag så hadde Tonje og jeg et veldig artig kurs på fødselsforberedende kurs på engelsk. Det var 12 par som var der, og det var stinn brakke og kjempestemning. Og da snakker vi jo alltid på disse kursene om fødestillinger, og at man må tenke litt igjennom det, hva som kunne passe for en. Og man må i hvert fall kjenne til at man faktisk kan føde i ulike stillinger. På film så er det jo som oftest på rygg og bena i benholdene som man ser, og de skriker og høyer. Og det trenger ikke være sånn, faktisk. Men på det kurset der på lørdag, der fikk vi en skikkelig overraskelse. For der var det en av kursdeltagerne, og hun hadde sagt at hun hadde vært i kontakt med en jordmor på det sykehuset hun skal føde da, på Østlandsområdet. Og hun sa til henne det at ok, du kan godt trykke i ulike stillinger, men når du skal føde og barnet skal ut, så må du ligge i fødesengen og helst bena i benholdene. Noen andre fødestillinger brukte de ikke på det sykehuset. Og det er jo veldig spesielt. Da har ikke kvinnen lenger valgfrihet. Og dette tenker jeg, det må du være klar over når du skal føde. At du må bestemme dette selv. Og vi diskuterte jo dette etterpå, hva dette kommer av, at sykehusene kan gå ut og si det. Og det er rett og slett fordi for noen år siden så ble det innført en prosedyre som slett ikke er kunnskapsbasert på sykehusene, og det er det at man skal støtte mellomkjøttet på en spesiell måte akkurat i det barnet sklir ut. Og det er det at man skal holde et grep som dette på mellomkjøttet, altså området mellom skjeden og endetarmen, så skal man støtte på en spesiell måte. Og det er klart, når de innfører en sånn måte å støtte på, så kan man ikke gjøre det på samme måte hvis kvinnen står på alle fire eller i knestående. Derfor så må de ha alle damene da på rygg for å få det til. Og det er ganske alvorlig å innføre en prosedyre som endrer din valgfrihet i forhold til dette. Og det som man vet, er det at når du står på kne, eller på alle fire, så har du faktisk 1 centimeter større bekkenutgang. Det vil si at det er 1 centimeter mer plass for barnet ditt å komme ut. Og det er klart, når du føder, du ønsker jo å gi barnet ditt best mulig plass. Det hopper man litt bukk over da, å tenke på. Og dessuten så vil jeg si at en superfordel med å stå på alle fire er at det er litt mindre privat. Hvis du lener deg sånn på sengen og støtter deg kanskje til partneren din og trykker og presser ut barnet på den måten, så føler du deg faktisk mindre naken. Så dette må du tenke over, hva du kunne tenke deg, og hvilken måte du har lyst til å føde på. Det som også er en konsekvens av at man på sykehusene veldig ofte ender opp da, med å sitte og føde, er at de som er jordmorstudenter i dag, mange av de har aldri sett en fødsel i noen annen posisjon enn sittende i fødeseng. De har ikke sett at man kan ligge på siden og føde, eller man kan stå og føde. Man kan sitte på huk og føde, eller stå på kne. Du vet at vi som jobber med hjemmefødsler, vi ser jo at når kvinnen får bevege seg fritt hjemme, og selv velge, så er det jo ingen damer som legger seg ned på ryggen og føder. Det har jeg til gode å se. En annen ting er jo selvfølgelig det at noen ganger så prøver kvinnen å trykke i mange ulike stillinger, og til slutt, eneste måten den kommer ut på er at hun setter seg ned og tar bena godt opp.
det jo en annen sak, men det får jo være siste utvei nesten, mener jeg da. Det som en god idé for deg å skrive et brev til jordmor når du skal føde, med blant annet dine synspunkter på akkurat dette med fødestilling. For du kan jo ikke på forhånd bestemme deg hvordan du vil føde, men du kan i hvert fall gi uttrykk for at du har lyst til å forsøke ulike fødestillinger og se hva som best for deg. For dette må du finne ut når du i situasjonen. Men du skal i hvert fall ha kunnskaper om at bekkenet har størst utgang når du står på kne. Det egentlig helt udiskutabelt. Og en kjempefordel også med å stå på kne at du har mindre sjanse for at skuldrene sitter fast. Når hodet ute, så skal jo også skuldrene ut etterpå. Og det lettere å få ut når du står på kne. Så det mange fordeler med dette her. Hvis du trenger støtte på dine valg, så kan du gjerne ta kontakt med oss i jordmorteamet, så skal vi hjelpe deg med det. Ha en riktig fin dag.